gammel er du da? 6 år. Stor nok til å ta vaksinen. Men Edgar har allerede hatt korona. Jeg hadde bare litt feber. Han og alle andre barn fra 5-11 får nå tilbud om koronavaksine. Men kun dersom de foresatte ønsker det. For mor var valget enkelt siden sønnen allerede har vært syk. Akkurat det er ikke aktuelt for oss å ta stilling til nå, og det er jeg egentlig litt glad for. Du slipper å ta det valget. Lederen for koronavaksinasjonen i Oslo er allerede i gang med forberedelser. For i uke 4 mottar de vaksinen. Og før uke 4 så er det bare å bruke tiden godt til å bestemme seg. Da skal vi sørge for at vi får lagt ut informasjon så fort som mulig til uken nå, sånn at man får mulighet til å lese seg opp. Vaksineforskeren er glad for at barn får tilbudet, men har et helt klart råd. De aller, aller fleste barn bør ikke ta vaksinen, tenker jeg. Hvorfor det? Det er fordi de ikke har behov for det. Det vi vet nå er at det i utgangspunktet er svært, svært sjelden at barn blir alvorlig syke når de blir smittet med SARS-CoV-2. Og vi vet også at de aller fleste av dem faktisk får ingen eller veldig, veldig milde symptomer. Også hun mener at det er veldig få barn i denne aldersgruppen som har behov for å ta vaksinen. Sånn at det at barn får denne sykdommen når det er så lite alvorlig, det gir de en god immunitet mot å bli syk igjen på nytt senere. Så det kan faktisk være en fordel? Det kan være en fordel. Hun mener likevel at barn med kroniske sykdommer, barn med nær kontakt med personer som er særlig sårbare, eller barn som skal oppholde seg i land med høyere smittetrykk eller dårligere helsetjenester, kan vurdere å ta vaksinen.